til 12. søndag etter hellig trefoldighetsfest. Slik evangelist Markus skriver det i det 7. kapitlet, versene 31 til og med 37. Og det høres i Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Amen. Og da han gikk ut igjen fra Tyrus landemerke, kom han gjennom Sidon til den galileiske sjø, midt igjennom Dekapolis land. Og de førte til ham en mann som var død og hadde ondt for å tale. Og de ba ham legge sin hånd på ham. Og han tok ham avsides fra folket, og stakk sine fingre i sine ører og spyttet og rørte ved hans tunge. Og så opp mot himmelen, sukket og sa til ham, Efeta, det er lat deg opp. Og straks ble hans ører opplatt, og han talte rent. Og han forbød dem å si det til noen, men jo mer han forbød dem det, dess mer kunngjorde de det. Og de var overvettes forundret og sa, han har gjort alle ting vel, både gjør han at de døve hører, og de målløse taler. La oss be. Kjære himmelske Fader, du som er utenfor den verden vi kjenner, vi takker deg for at du kan tale og nå oss slik at vi kan komme i kontakt med hverandre. Vi ber deg at du alltid vil tale til oss slik at vi er på veien til saligheten, bort fra døden, synden, djevelen. La nå dine ånd være rikelig til stede iblant oss. Det ber vi om i Jesu navn. Amen. Vi hører i dag om et av Jesu under. Og vi kanskje tenker det er en i rekken av under. Men det er noe med dagens under som sier noe om å være menneske. Sier noe om hvordan man kan bli et Guds barn, som det er veldig viktig vi får med oss. Vi hører dette hebraiske ord efeta. Det er et par få ord vi lærer av Jesu språk, det arameiske. Halleluja, amen og efeta. Og på en måte er det en dyp sammenheng mellom nettopp disse ord. Efeta er ikke bare sånn et land, blablabla, magisk ord. Åpen deg. Åpen deg. Det er et honnørord at ting er åpne. Åpen kirke. Vi vil åpne våre mobiler. Vi vil åpne adgang til vår nettbank. Men ikke alt er åpent. Ikke uten kode. Det er så mye det er lukket og stengt. Og da er det denne mann, Jesus, har møtt fariseerne tidligere i det 7. kapitlet, og sagt at de gjør mange påbud til menneskene som ikke er fra Gud. Og Jesus har refset dem og satt dem på plass. Og vi aner at de har ikke tatt imot at det folk Jesus er sendt til, ikke som folk tar imot. Og nå går han rundt, og vi får nøye beskrivelse av Sidon og Tyrus og Dekapolis, oppe i grenselandet til de hedniske områder. Og Jesus viser at hans gjerning også gjelder universelt for alle mennesker, alle folk. Og tilsynelatende
skjønner folket hva Jesus gjør, så de undres og sier at han gjør allting vel. Vi vet at senere så var det heller ikke slik at hedningene med en gang om i sin fylde tok imot. Markus la det stå med en egen ironi at de likevel sier det helt riktige. Han gjør allting vel. Hører vi ekkoet fra skapelsesberetningen. Alt var meget vel. Alt var såre vel. Det er noe vi skal minnes om. At ved dette under, som på en måte er kulminasjonen av Jesu under innen skyggene fra veien til Golgata, tar mer og mer over. Kommer. Han gjør allting vel. Hvem er han? Og så midt i folkemengden kommer de. De der hjelpeløse. De der ikke vet annen råd enn å ta denne mann som hverken hører eller har lett for å tale. Noe kommer med lyder. De kommer med ham til Jesus. Og Jesus helbreder ham. Kanskje vi tenker, ja, i dag vil vi gå til ørehals. Avdelingen, og vi ville få en talepedagog. Men det er ikke et spørsmål om datidens og vår tids medisinske evner, eller at Jesus eller kirken skal konkurrere med sykehusene. For Jesus er så mye mer. Jesus tar denne mann avsides. Det er ikke alltid han tar folk avsides når han gjør under. For på mange måter er det en offentlig gjerning like mye som vitnesbyrd for alle. Men han tar denne mann avsides. Det er ikke på styr. Det er ikke sånn det Jesus søker. Men denne mann kanskje er å ligne med en tunghør. Og hva er verre for en tunghør enn en masse lyd fra en masse mennesker? Det blir bare støy, og man blir forvirret, og man får ondt i hodet. Jesus viser ikke først og fremst sin makt, men omtanke, forståelse. Han skjønner denne mann. Han skåner ham. Og når han nå ikke bare kan tale til ham, og forklare ham, så gjør han forskjellige tegn og bruker hans synsans så han skal begynne å ane hva skaperen, Marias sønn, er i ferd med å gjøre. Han både rører hans ører og gjør som han typisk gjorde, bruker spytt for at han skal skjønne at nå skal det skje noe godt med ham. Det er ikke fordi Jesus er fanget inn av noen primitive tanker om spytt og helbredelse. Men han bruker tidens språk for å nå denne mann, så han kan ha en forventning om at Jesus vil gjøre ham godt. Og han vender blikket mot himmelen for å vise at det er noe guddommelig. Noe det kommer oppefra. Og da ikke bare helbreder han, men han bruker sin tunge og sier effeta. Han taler et ord og viser, og når alt kommer til alt, er det han som talte, og det stod der. Han som har skapemakten i sin hånd, det står overfor den døvstumme. Det er ved ordet, skaperordet, at han helbreder den døvstumme. Hadde dette nå vært en tabloid historie, så hadde vi hørt mye om den døvstummes reaksjon. Hvordan han følte, og hva han sa. Men vi får bare vite at han talte rett. Små barn
må høre mye for at deres pludren blir til ord, og at det blir tydelige ord. Det er en tydelig sammenheng mellom øret og tungen. Og har vi tenkt over, det er dette som utmerker oss som mennesker, at vi med vår tunge kan forme ord. At vi med våre ører ikke bare registrerer lyd. Vi bruker ikke bare vår tunge til å svelge, eller som en hund å slikke og vise hengivenhet. Men vi kan forme ord. Ord er uttrykk for kommunikasjon. For at vi kan nås av noe utenfor oss selv, og at vi kan nå noen med annet enn berøring. I syndens verden er det dessverre slik at ord er kanskje noe vi tenker, ja, ord. Det er så mange ord. Og denne tid hvor man angriper og fortviler og ikke tror på Guds ordninger, så tror man på mange måter heller ikke på ordene. Man spør ikke om argumentene, men man spør, hvilke interesser representerer denne person? Hvilken klasse tilhører han? Hvilken gruppe tilhører han? Og så vet vi hva ordene nok sikter til og er ute på. Men ordene selv tror vi ikke på. Og hva styrer ordene? Om vi nå ser til situasjonen i Ukraina. Hvorfor taler man som man gjør i Russland? Hvilke drømmer fyller ledelsen? Hvilken frykt fyller ledelsen? Som man fyller sitt folk med bestemte forestillinger. Med løgn. Tror man selv på det? Det vi sier er ikke alltid sant. Da begynner vi å røre ved at dagens tekst ikke bare handler om selve evnen til å høre og selve evnen til å bruke tungen, selv om det er det primære og den nødvendige forutsetning både for å bruke og misbruke. Fra gammel tid i kirken har man forbundet dette rop Efeta med dåpsritualet og tenkt, det er stedet og den som er født utenfor paradiset, møter Jesu nødvendige rop Efeta. Løser oss fra alt det som binder vår forstand, vår evne til å være i kontakt med Gud selv. Om det er onde ånder, om det er frykt vi har arvet fra våre foreldre, eller det er traumer vi har arvet, på forskjellig vis. Lukk deg opp. Det er han som møter oss med sitt lukk deg opp. Og ikke bare oss som kommer og bryter inn med våre krav om rettigheter, våre lengsler, våre begjær om å få det ene og det andre, og tror at folkeflertallet kan definere om kirken er åpen eller ikke. Det er bare i Jesu munn at Efeta har virkekraft. Det er kanskje derfor ordet er bevart i sin opprinnelse. For å huske at det er knyttet nødvendig til Jesus og hans gjerning og hans nærvær. Bare han kan si dette Efeta, så det løser sinn og tanker og når inn til hjertet. Allerede når det gjelder skaperverket, får vi glede oss over og prise Gud fordi vi har fått talens gave, fordi vi er skapt i Guds bilde til å ha fellesskap med Gud selv, for at talen er uttrykk for kjærlighetens fellesskap. Gud er nærværende i sitt skaperverk på en usynlig måte, og likevel sa Paulus i 1. Romerbrevs kapittel
sier hedningene er uten unnskyldning, for hans undergjerninger er til stede i hele skaperverket. Ikke minst når det gjelder dette, at vi kan uttrykke oss og høre det som kan løse vårt hjerte. Men krig, vold, angst har siden syndefall bundet oss. Så det er ymse hva det kommer ut av vår munn. Så det er nok så forskjellig hva vi hører og vil høre. Derfor er det et enda større under at Jesus ikke bare kommer som skaper, men som Marias sønn, som sukker. For det var jo det han gjorde først. Han sukket. Han viser medlidenhet. Han har gått inn i sitt skaperverk og fått evnen til å se, ikke bare teoretisk, men kjenne på sin kropp hvor forferdelig det er når det er noe galt med skaperverket. Når det er noe galt med Guds relasjon. Noe galt med relasjonen mellom oss mennesker. Det er et uendelig dypt sukk. Kanskje også den døvstumme kunne se sukket hos Jesus. Gjenkjenne det sukk han selv gikk med. Salmen vi sang her før prekenen prøvde å si at dette sukket på en måte, all klage, det finnes i denne verden. Et dypt, dypt sukk. Et stille, inderlig skrik. Men fordi Jesus kan helbrede og gi oss tungens rette bruk, så kan vi også få Jesu ord i vår munn, i Kristi menighets munn, hvor det ikke bare forteller om noe det skjedde en gang, men hvor vi ved dåpen kan tale det samme effekta. Og vannet betyr en berøring med den som døpes. Jesu berøring, som man blir et Guds barn, som man fødes. Så det er ikke døden som er vilkåret, ikke synden som er vilkåret, men vi kan løfte vårt blikk og si, kjære himmelske far, fader vår, min far. Det betyr seier over synd, død og djevel, at Jesu ord slik kan legges i hans tjeneres, i hans utsendingers munn, og vi kan si til hverandre, Guds fred, som er å få lov å gjenta og være med i englesangen. Guds fred. Det betyr også at på forunderlig vis så har vi ikke bare styrt av interesser, politikk, men har fått Guds ord, så vi rettelig og ryddig kan tale det, forkynne det, så det skaper tro. Så det trenger inn, ikke bare i øret, men i hjertet, og renser hjertet. Så det ikke bare er syndige og utuktige tanker der går ut fra hjertet, men at de kan se og svare, jeg tror at mine synder forlates. Da skaper dette ordet lovsang. Lovprisning, takknemlighet. Da betyr det at det vekkes en sang som man vil se i salmeboken gang på gang omtales som en stammende, en ufullendt begynnelse på å synge halleluja. Gud er stor, Gud er god, Gud er Gud. Dette halleluja. Kan vi teknisk lære oss å si og synge, men å synge det som fuglene, kvitre det, så det bobler opp, kan bare Helligånden lære oss. Har vi vært krenket? Har vi vært ute for forferdelige ting? Om det nå er krig,
eller noe seksuelt, så kan det være at det knyter seg inn i oss. Og vi ser personer det har gjort oss forferdelig vondt. Også det kan Helligånden helbrede, slik at vi ikke bare tenker, Gud, hvorfor er det slik? Gud, hvorfor er det krig? Hvorfor er det så mye vondt? Hvorfor er det så mye sult? Hvorfor er det så mye tørke? Men se at midt i alt dette er hans ord som kan få det øde til å blomstre og vise at han kan gjøre alt vel. Denne lovsang, dette halleluja, får vi lov å være med i gudstjenesten som en forsmak på den himmelske gudstjeneste. Amen. Lov og takk og evig ære være du, vår Gud, Fader, Sønn og den Hellige Ånd, du som var og er og blir en sann treenig Gud, høylovet fra første begynnelse, nå og i all evighet. Amen. Ta imot velsignelsen. Vår Herres Jesu Kristi nåde, Gud vår Faders kjærlighet og den Hellige Ånds samfunn, være og bli med dere alle. Amen.